in 1994, bij de 50ste herdenking van de bevrijding, werd hier dit monument onthuld. Het herinnert aan de oversteek van de hiernaast gelegen sluis. Omdat de brug opgeblazen was, moest er een Beliebrug gebouwd worden. Ja. In 1994, we 50-årsdagen voor minder markeringen, voor 50-årsdagen de vrijuringen van deze delen van Nederland, bleef vrijuurd het oor tidligere. Dus daarvoor was 1994 50-årsjaar. Zo bleef dit monument afduket. Den skal minne oss om det at vi måtte, eller den her slusen som ligger her like ved, og som tyskerne eller som engelskmenn måtte krysse da. Fordi at brua var blåst opp, måtte det bli bygd en sånn Baileybrygge. Jeg regner med at det en sånn midlertidig bru. Ja, det gjorde engelskmennene. Die Baileybrug werd gebouwd door de Engelsen en de Duitsers die aan de overkant van het kanaal lagen wilden dat tegenhouden met schieten. Om hen het zwijgen op te leggen werd er een aanval van de luchtmacht ingezet waarbij uiteindelijk sergeant Abramsen omkwam. Tyskland die probeerde om te motwerken dat de Engelsmennen skulle lage bru. Og for å på en måte få dem til å ty helt stilt, for å si det sånn, så satt de i gang med et luftangrep. Og det var her sergeant Abrahamsen omkom, i dette luftangrepet. Og det er det jeg skal fortelle den første delen av fortellingen om. Det var blitt et helvete. Dette skrev Jos van Alphen, lokalhistoriker, da han som 12-åring beskrev frigjøringen av hjembygda Den Hout den 3. november 1944. Han skriver: «Det var en dag fylt av angst og usikkerhet. For at de allierte kunne komme seg til Moerdijk, måtte de krysse Markkanalen. På vei dit frigjorde de alle bygdene de møtte underveis. Slik også Den Hout. Kryssingen av Markkanalen den 3. november 1944 ville for Den Hout bli ved Ter Alst og for Vrachelen ved kanalslusen. Her måtte de bygge en Baileybru. Hver gang jobben ble startet, åpnet tyskerne ild fra Houts side. I løpet av morgenen ble et røykteppe konstruert for å frata tyskerne oversikten. Da røykteppet forsvant, gjenåpnet tyskerne ilden. Dermed besluttet de allierte å gjennomføre et flyangrep på de tyske stillingene. Dette var tidligere ikke mulig fordi været ikke tillot det. Bedre vær gjorde flyangrepet mulig nå. Kort tid etter middag bombarderte 5 jagere, tyfoner og Spitfires, tyskernes morterstilling med sine bomber. Corrie Wilhelmsen beskriver i sin dagbok hendelsen ved Vrachelen denne 3. november i 1944 på følgende måte. Klokken 3:30 om morgen ble vi som var i bomberommet vekket fordi de begynte å skyte. Granatene hyler og slår ned. Det blir verre og verre. Vi kan ikke komme oss ut av kjelleren. Det har allerede vart i 3-4 timer. Det er farlig å bevege seg utenfor. Det blir stadig verre med granatene. Overalt slår de ned, en etter en. Også ved kjelleren og ved døråpningen. Sand siver ned fra taket, og alt blir til et eneste krutt og røykdamp. Noen ganger prøver vi å se ut for å se hvordan det står til med huset vårt, men så hyler granatene igjen. Slik blir det ettermiddag. Mat er ikke i tankene våre. Vi opplever det som om vi er i helvete, gjennomvåte av angstsvette.
Vi är så rädda att vi kliper blåa fläckar på varandra. Detta går nästan lika an. Vill de allierte fremdeles krysse kanalen? Vill de bli slått tillbaka? Hvordan är det egentligen? Vill tyskarna bli värende i huset? Då vill det ta tid. Vi bar den ene rosenkransen efter den andra. Runt klockan tre kom ända en tysker in i källaren och spurte om det fanns kamrater där. Vi sa att vi inte hade sett någon. På vår anmodning försvann han igen. Den tyske soldaten såg ängstlig och rädd ut. En halvtimme senare hörde vi fotrin i gården. Ville det vara flera tyskar? Skjutningen var nu upphört. Vi hörde granaterna sus förbi oss och slå ned längre bort. Det kom flera jagerfly. Vi sköt kraftigt i riktning kanaldiken. Vi torde fremdeles inte komma ut av bomberommet, siden flera granater fremdeles slog ned här och där. Vi trodde att våra frigörare var kommit över kanalen, men säkra var vi inte. Kvart på fem på eftermiddagen kom vår hund löpande till bomberommet, fullt av tunga fotrin. Fyra soldater, klädd i brun farge. Tommis, spurte vi. Ja, ja, Tommis, svarte de. Noen av mine brødre gikk ut og håndhilste på dem. Vi som var i kjelleren sa til hverandre, kanskje er de forkledde tyskere. Snart kom det flere soldater. Angsten forsvant nu fort. De som klarte det kom seg ut av kjelleren og hilste på polakkene. For det viste seg at våre frigjørere var polske soldater. Gledestårene rant. Vi var frie mennesker. Det var for godt til å være sant. Bort med tyskeren og tyranniet. Etter at vi hadde kommet oss noe, gikk vi for å se på huset vårt. Det var en ruin, men det stod der. Tre fulltreffere hadde det fått. En død tysker lå i stallen. En annen tysker var blitt tatt til fange med sitt radioapparat i kjelleren. Sannsynligvis var det han som hadde spurt etter kameraten sin da vi satt i bomberommet. I huset var det kaos. Overalt lå blod, blod og blod. Utenfor var gatene fylt av tanks og soldater. Deretter gikk vi for å lage mat til våre befriere. Vi gjorde alt vi kunne for dem. Den kvelden kom ikke frigjørende seg lenger enn halvveis til Den Haug. Denne dagen var den lykkeligste i mitt liv. I hvert fall den kvelden. En sterk fortelling. Ja, det er det. Av et vitne. Deze steen is dus van die tijd. De datum staat erop en er staan ook de drie legereenheden die mee hebben gedaan. De eerste Poolse panzerdivisie, de eerste regio. De tweede was de 240ste Field Engineers van de Engelsen. En de Prinses Irene Brigade van Nederland. Die stond een eind verderop te schieten op de Pijl. Dus alle die hebben meegedaan voor de geallieerden. De steen en Fra den Tia, daar zie je die. En de plaat daar zie je om nog het om 3 november 1944. Og de navn, det står tre bataljoner navn står det på, og det er de som var med her i den striden på alliert sida. Så det er det polske regimentet, og så er det noe engelsk, Royal Engineers, og så er det det nederlandske, noe nederlandske, Irene, eller prinsesse Irene Brigade. Ja. Kijk rustig rond. På bilden. Nej, på bilden. Ja. Precis. Vi har översatt det, så du får få det. Vi får en adresse, kan vi sende det. Er ikke det litt greit?